har lyst til å legge inn verdiene våre. Respekt og omtanke. Som fundamentet for denne samtalen. Jeg synes det er veldig fint da. Fordi jeg tenker jo at de verdiene som vi har, akkurat de du nevner, respekt og omtanke, har jo vært veldig betydningsfullt for oss. Fordi at de til sammen jo, disse bokstavene utgjør jo til sammen ordet ro. Ja. Og det er de sammenhengene vi har laget, så har det vært veldig viktig å la roen senke seg. For at ettertanken skal få tid og ro. Ja. Så det tror jeg er fint hvis vi får til det her i dag. Nå sitter jeg og tenker på helsefagarbeidere og sykepleiere og leger i kommunale tjenester rundt i landet og alle andre som må skape åpenhet og bygge åpenhet. Og lederne på disse enhetene og funksjonene, at de kan bygge en åpenhetskultur. Jeg har et bilde av at vi synes dette er selvfølgelig på en måte, og samtidig så, når jeg har vært i etiske refleksjoner på sykehjem og andre steder, så synes jeg det er så trangt for åpenhet. Og blir litt rystet av det i forhold til både pårørendearbeidet og pasientarbeidet. Ja, og nå lurer du på hva det handler om, eller hva som skal til for at man kan bli åpnere? For eksempel? Ja, for jeg tror jo at mye av det handler om at den enkelte tjenesteyter, altså en tjenesteutøver, sykepleier, lege, leder, whatever. Altså åpenhet handler jo faktisk om å prisgi seg selv litt. Altså, hva er prisgi? Ja, å by på. By på seg selv? By på seg selv, og, okay. og du byr på, jeg tenker at jeg som tjenesteutøver, treninga i det å være profesjonell handler veldig mye om å skjønne at skal jeg være en god tjenesteutøver, så må jeg faktisk by på litt mer av meg selv. For det er ikke psykiateren i meg som svarer, det er jeg. Og så er jeg mer eller mindre tilfeldigvis psykiater. Men det er jo personen Unni som svarer. Og det er personen Marie som er sykepleier. Det er personen Per og Paul som har den og den profesjonen. Men når de utøver profesjonen sin, så er de der som det menneske de er. Og da blir åpenhet vanskelig, tror jeg. Fordi det berører sånn. Fordi det berører? Ja, tror du ikke det? Jo, jeg vet det. Ja, men samtidig så tenker jeg at mangel på åpenhet er helsefarlig, livsfarlig, skadelig. Ja. Både for ansatte. Og for pasient. Og for pasient og pårørende. Så denne kampen for åpenhet, og nå har jo vi fått bestilling om å snakke om åpenhet om døden. Åpenhet nær døden. Og jeg spoler oss raskt inn på det, Unni, for jeg tenker at er det noen steder dette fortsatt er mangelfullt, så er det kanskje nettopp i denne lukk-opp-verdenen og vise seg frem og tenke høyt og nær andres død, hvis jeg tenker på de ansatte nå da. Hvordan gjør vi dette i praksis? Ja. Og da tenker jeg bare smette inn i forhold til å berøre. Altså, jeg tenker jo at det som skjer er at jeg lar meg jo berøre av andres åpenhet. Og det er jo også skummelt. For det kan jo fort bli litt for mye for meg. Med den andres åpenhet. Kan jeg tenke meg at hver enkelt kan oppleve. Når du sier det, Unni, så begynner jeg med en gang å tenke på personlig kompetanse i etikk, forvaltning med å ha en vurderingsevne, eller et skjønn, eller en personlig dømmekraft som hjelper meg når jeg skal gradere hvor åpen skal jeg være nå, hvor invaderende skal jeg være nå, hvordan kan jeg dele dette på en forståelig og klok måte. Sånn at hele dette etiske feltet av å dele er jo en etisk fordring som ikke går an å regelstyre, men som den som er på vakt avgjør egentlig i stor grad. Jeg tror sånne åpenhetskulturer må bygges. Ja, det tror jeg. Stein på stein, eller fortelling på fortelling. For det er vel kanskje mer det.
Altså det fortellingenes kraft, altså det å gi rom for fortelling. Folk opplever, og folk må få lov å fortelle. Og så må det reflekteres over. Så nå snakker vi ikke bare om at det hører med til ansettelsen her, at du er åpen. Nå har vi noen bakrom i vår kultur hvor vi reflekterer åpent. Mm-hmm. Om det som gjør inntrykk og det vi synes er vanskelig å snakke om. Og bygger kulturene vår om både åpenhet og mot til åpenhet. Og kompetanse til åpenhet. Og alle disse nivåene som vi er nødt til å kunne for å gjøre en god jobb. Ja, og som du sier, så altså, åpenhet, mangel på åpenhet er helsefarlig for enhver involvert. Altså. Mm. Så derfor så har du ikke noe valg hvis du skal jobbe her. Så må du være med å bygge åpenhetskultur. Det synes jeg er en fin ansettelses intervjuavslutning eller innledning på et ansettelsesintervju, må jeg si. Vet du, nå kom jeg på en fortelling jeg hørte i en refleksjonsstund hvor en av de ansatte sa at jeg kan ikke si noe til pasienten, for jeg får ikke lov av de pårørende. Det er ikke sant. Mamma sier at vi ikke får lov å fortelle pappa at han skal dø, men vi vet det. Mm. Hvordan skal jeg gjøre det? Mm. Og det er jo egentlig midt i kjernen av det jeg sitter og reflekterer over åpenhet om døden. Mm. Mm. Hvordan gjør jeg det? Mm. Hvordan kan jeg sette meg allikevel i stand til å si til den kona at min første forpliktelse er den syke, og den det gjelder. Så hva skal til for at vi sammen kan snakke med mannen din om det, eller hvordan kan vi gå inn og sette oss der nå og prøve å få tak i hva han har forstått, og lukke opp disse mange sidene av saken for å bygge denne broen. Og jeg tror i disse modige møtene for meg selv da, kanskje det er der satsningen primært skal stå, at de ansatte henter mot til å gjøre det, også i møte med den type motstand. Ja, det tenker jeg også, fordi at jeg tenker at det nytter ikke å få fortalt at jo, men her er det pasienten som gjelder først, så vi sier det vi. Og så slutter jeg ut over respekt overfor pårørende som ikke vil ha det sånn, ikke sant? Så den der jobben handler om å få snakke med de som man skal snakke om, med om det det gjelder på en sånn måte. At det går an å ta inn over seg at det er ikke farlig å la seg berøre. Det er ikke farlig å gjøre det som må gjøres, da. Men det er vondt, og det er krevende, og det er og så har du jo, altså jeg vet ikke om det, men min assosiasjon er jo faktisk, jeg må jo bare si det, da. Min assosiasjon er jo tilbake, og det er jo da, hvor lenge er dette siden da? Det, tida går jo så fort, det er 30 år siden. Så døde min far av kreft, og han ville ikke vite det, men han fikk det fortalt og ble ganske rasende. For det hadde han aldri bedt om. Nei. Så og det, og i løpet av disse 30 årene har det jo skjedd veldig, veldig mye når det gjelder åpenhetskultur, og ikke minst åpenhet om døden, ikke sant? Så det er en helt, ja, det er en generasjon historie i det, altså. Så vi har jo kommet veldig langt i forhold til at jeg tror at de fleste pasienter forventer å få fortalt i dag. Ja. Men at det er vondt for pårørende, det forstår jeg. I dette palliative arbeidet, som vi ofte kaller det, dette lindrende og trøstende arbeidet til alvorlig syke og døende, så sitter jeg jo og kjenner på at denne verdien åpenhet er helt avgjørende for verdighetsarbeidet. Ja. Og forberedelse til døden. Dette at mennesker ikke skal fratas muligheten til å forberede seg. Ja, nettopp. Rydde opp etter seg. Ja. Ta farvel. Og alle disse store temaene, og jeg tenker det at det har skjedd mye. Mange har fått en helt annerledes mulighet til å eie sitt liv og fullføre sitt liv sammen med sine nærmeste. Ja. På grunn av større åpenhet. Det tenker jeg også. Men refleksjoner om døden, unifor åpenhet om døden, tror jeg vi skal snakke sterkt om fortsatt. For de ansatte. I hospice-litteratur, som vi skal komme litt tilbake til etterpå, der heter det jo at de ansattes kompetanse handler om
eget forhold til døden for å kunne arbeide nær andres død. Mm. Mm. Så i refleksjonsgruppene rundt i kommunene og i personlig veiledning så tenker jeg at dette må ofte være et tema. Min død, jeg og døden. Mm. Å jobbe med sitt eget forhold til at det det jeg jobber med når jeg velger å jobbe på sykehjem. Ja. Og når jeg velger å jobbe med alvorlig syke og døende. Og jo mer jeg rydder i mitt eget hus, jo mer jeg i stand til å se utover mitt eget og inn i den andres livsverden. Jeg vet ikke om dette på fagplanen overalt og om tema personalet. Det vet du at det ikke er. Nei, det for lite. Ja, det tror jeg. Ja. Det for varsomt, det ja, redd. Altså. Ja. Og det handler nok, tror du ikke det handler om at døden som fenomen, da? Ja. Jeg tenker at det veldig lett å si, ja, vi skal jo alle dø. Ja? Det vet vi jo. Og vi vet at ingen vet hva morgendagen bringer. Mm. Alle vet, altså vi har jo, vi kan det der. Mm. Men fra det til faktisk å ha, som du sier, et rydda forhold til egen død, da. Mm. Det er nesten, så jeg lurer på om det mulig. Det tror jeg heller ikke mulig. Nei, ikke sant. Før vi kommer dit. Men å starte en bevisstgjøringsprosess på at dette ikke en sykdom, det helt naturlig. Ja, ikke sant? Som du sier, ja. Alle dør, og jeg kommer på når vi snakker sånn om Inge Lønning som sto og sa at tenk om vi skulle vært her bestandig. Så forferdelig. Sånn at det der med egen dødelighet, ja, nettopp. At det gjelder jo meg, og det blir min tur, og noen ganger for tidlig, og noen ganger alt for sent, egentlig. Ja. Og at vi kan... I vår tid så er det jo ofte alt for sent, egentlig. Eie det i vokabularet vårt, ja, på jobben, og at vi kan snakke om døden på jobben, fordi mange dør der, og dele den delen av å være helt menneske. Ja, nemlig. Det tror jeg kan forsterkes veldig. Ja. Nettopp gjennom etikkarbeidet. Ja. For du brukte, i sted så brukte du uttrykket legge til rette for en verdig død. Ja. Og det klart at de... Nå ser jeg for meg et sykehjem som jeg jo egentlig har lite erfaring fra, det må jeg bare si. Men jeg tenker at det å være den som jobber der og som skal legge til rette for og sørge for at den som pasient og de pårørende opplever at her blir mor og far tatt godt vare på. Og dette, og, altså jeg husker en situasjon hvor en venninne av meg fortalte at hun hadde vært på sykehjem og besøkt faren sin. Og han lå, altså han klarte ikke å få tepp over seg. Mm. Så han lå sånn halvnaken utildekt da. Akkurat. Og hun opplevde det som veldig uverdig. Hun brukte det uttrykket at det der var uverdig. Så altså på det detaljnivå er det jo, altså det å jobbe med verdighet for den det gjelder, det var en veldig krevende oppgave og veldig viktig. Altså. De fleste i Norge, det vel rundt 40 000 som dør hvert år. De dør på sykehjem. Mm. Og det på en måte vårt sted. Vårt sted i Norge, den viktigste referansestedet for en verdig død eller en god måte å fullføre livet på. Ja. Derfor synes jeg det flott med denne etikksatsningen, hvor de ansatte kan sette seg enda grunder i stand til denne type åpenhet. Ja, for akkurat denne etikksatsningen, den innebærer jo faktisk at man setter disse temaene på dagsorden, at det blir lagt til rette for at folk faktisk får fortalt, at de får snakket om det de opplever. Mm. Ingen spørsmål er for dumme, ingen tanker er feil, og det er noe med det. Altså, at det lages rom for at du kan ikke tenke sånn, ja, men jeg tenker sånn. Ja. Du kan ikke si til meg at jeg ikke kan tenke sånn, og jeg tenker sånn. Nei, det kan du ikke oppleve. Ja, men jeg har opplevd det. Altså, det, at det lages rom for akkurat dette, da. Ja. Og jeg synes vi må inkludere at dette gjelder også barn som pårørende. Ja, ikke sant? Og de som hører sammen i et fellesskap. Nettopp. Kunstnerne i pleien klarer å legge til rette for at dette kan foregå på en faglig trygg måte. Nettopp. At vi ikke fratar mennesker mulighet til å ta farvel med hverandre. Mm. Og si,
det de synes er viktig å dele før det for sent. Mm. Jeg sitter og tenker på dette tema modige møter. Mm. Modige møter med meg selv. Og jeg tenker at pleiepersonalet I hvert fall, og også andre, har rikelige erfaringer med å ha møtt seg selv I døra og kjenner at jeg ikke modig nok til å gjøre dette. Eller når jeg gjorde dette, så trengte jeg et ekstra mot som det var vanskelig å finne. Det jo et sånt vekstarena som det går an å ta med seg I refleksjonsarbeidet på veien videre. Mm.